møter innan, så har vi klart att köra här då. Så vi sätter. Putta in i revers. Köra bil bakover. Ja, hoppas nog man där. Oj. Se ve que no nos se fue. Entonces. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué Det så jo litt spesielt, da. Det ser rart ut. Ikke ut på her. Det er det, nei. Du husker ut på her. Nei. Vandrer i gang sommeren. Kom og spør til å si det, pappa.